Hva var det som var det? Nei! Hvorfor ikke han edda textures på stigen enda? Hørte du noen ble voldt? Nå bør du f***ing skjøtte! Kødda, du. Vi blir tilbake. Yes! Oi! Å nei, f***. Kom her inn, feite rævballe. I love it. Du tror du slipper unna din... Nei, jeg har ikke kjeft noe. Jeg sier ikke hvor du er, jeg sier at du chillet. Nei! Å, klatre animasjonen, mann. Hallo, Bård. Hallo, Bård. Jeg dør nesten av fall damage. Å, dør, Lasse. Å, nei! Ble det en uavgjort, eller? Let's go! Vent, så hva skjer nå? Nå er vi i Squid Game. Greie, liksom. Right. Ja, hvis du får at det er basically... Åh, samme igjen! Nei, fuck. Jo. Samme greia. Oh. Oi! Kom her inn, feite f***. Åh, nei. Tror du klarer å juke meg? Nei, det må stående ned og være bedre. Åh, mappet jævla lite nå, da. Sprenge han. Åh! Nei! Går ikke an å springe mens han sklir? Kom igjen, Sebastian! Hvis du trykker... Hvis du springer... Men jeg bytte til kontroll, men det var ikke lurt. No! Yes! Yes! Let's go! Du er feit. I got the dub. Kjør på en feit til deg. 4 millioner. Jeg tar den, altså. Popchamp. Ikke tro at du er nok noe, altså. Hva er det du joiner for? Søkken. Gup. Jeg må jo oppe med at dere skal høre meg! Jeg hører deg! Da jeg snakket vanlig, så funket ikke mekken min! Det funket halvveis. Derfor er jeg ikke oppe meg nok! Så hva som passer, han bare griner i smerte akkurat. Prøv å snakke in-game, Sebastian. Hva faen knapper det, ja? Trykk V. Shut up, jeg visste det, jeg. Ok, dette er Easy Games. Men what? Oh, dette er favorittgame mitt fra serien. Jeg begynner ikke. De to som er frem... Er det bare så lite glass? Du er jo først da, boss. Høyre. Du er mot venstre! Du bomma på glass. Hva gjør du da? Ja, jeg gjemmer meg i hjørnet her, jeg gjemmer meg i hjørnet. Ok. Fuck it! Nei! Vi er alt for gode. Kikki kjem bort chat for falling blockstuk, og falling blockstuk i playground. No pinching! Jævla Discord. Jeg vet ikke hva slags dine er. Det er det samme grann som jeg har i stedet når du ble most. Ja, men det var to forskjellige. Det her er indoors. Kan dere kjem ut av hålet? AAAAAAH! Det er Tetris! Det er Tetris! Åja, det er stabla også, ja. AAAAAAH! Ok, så lukker. Stakkars... Å, jævlig! Å, fy f***! Hold deg ned, hvis du klarer du. Jeg lever fortsatt. They're dropping harder than my balls. Nei! Nei, men hallo der, Lasse! Vi sykker fint! Din bitch! Ja. Laks! Chopper deg! Nååååå! Åja, jeg hadde daua der. Jeg hadde faen meg daua.
Nej, jag kommer bara stå på den. Nu tapar du, Lasse. Du tapar. Jesus, Lasse. Det är onda. Gucci-banana vinner alltid. Det får ta en screenshot. Okej, nu är jag lovet riktigt. Nej, jag lovet riktigt. Jag har mycket skopoäng. Hat King. Salonen. Jag har rum med att ha den så länge som möjligt. Och den sa den minst. Om jag dör. Så nu är det liksom alla med alla. Och jag startar med det och... Ge mig allt ni gör det! No, what the fuck is doing you? Give me... Nej! Min... Hä? Får jag igenom? Oj f***! Jag blev tatt på, jag. Same here. Här, varför är det bara en som har den nu? Det var ju två. Det är två. Och han med hatten bara försvant. Jag vet inte varför man har letat efter scratch marks hela tiden för att finna ut hur folk startar. Nej! Du har spelat för oss i DBD, Sebastian. Åh, hide and seek. Det är ju checkt. Vänta, kan ska... Ta akkurat titta mig. Kan ska leta då, för fan? Inte så på mig. Jag har Gucci-banana, inte du. Och jag är seeker! Oj, ja! Hä? Tappte nog? Åh oh, nej, f***n, jag är inte seeker längre! Ditt är inte hide and seek, ditt... Du är aldrig seekern, Sebastian! Ditt är inte hide and seek, ditt är ju... sisten. Han gick upp, han gick in, han gick in. Han in. Ditt är ju sisten, inte för bara hide and seek. Jag trodde det var så att man bytte. Jag har slått dig tre gånger nu! Åh, oh, nej! Let's go! Åh, ja! Så blir plötsligt taggen ända upp till en styck! Det förlorar sig lava! Jag är uppe på taket, dröj. Hvor fan är du, ditt i resel? Ingen plass, kör. Nej, det är oacceptabelt. 13 sekunder igen. Den line Sander. 8, 7, 6. Nu tappar Sander. 5, 4, 3, 2, 1. Hopp ner, 3, hopp ner. 2, 1. Hahaha.